Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg har altid syntes, at landet deres er vakkert og forstørrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i dine bygningen, fatter du? Nå er det nødt til å stoppe dem. Før det er for sent. Forut.
Dette ser ikke bra ut. Verdammte motor! Das hätte es sein müssen. Warum klappt das nicht? Man fragt, stört sich denn die Raube? Sie antwortet, von mir aus kommt doch ein Rest. Feldwebel zum Trupp. Wer hier ist musikalisch? Darauf der Gefreite. Ich, Feldwebel. Gut. Dann tragen Sie das Klavier ins Lager. Der Hauptmann hat ununterbrochen geflogen.
Wahrscheinlich eine Ratte. Ja. Thank you.
Dette blir vanskeligere enn jeg trodde. Ich habe gehört, wie er im Schlaf geschluchzt hat. Er war schon immer empfindlich. Wir sollten nach Hause gehen. War keiner im Dienst. Ich habe ein paar mitgenommen. Wir haben alle ein Anrecht auf verdammtes Paschmittel. Das hätten sie ihm sowieso gegeben. Die Offiziere haben schon eine Stiefel. Wir haben alle ein Anrecht auf ein verdammtes Paar Stiefel. Ist das der Himmel? Hätten sie ihm sowieso gegeben. Plötzlich öffnet sich die Tür. Der Quartiermeister hat geschlafen oder sowas. Die Offiziere haben schon eine Stiefel. Wir haben alle ein Anrecht auf ein verdammtes Paar Stiefel. Hätten sie ihm sowieso gegeben. Die Offiziere haben schon eine Stiefel. Wir haben alle ein Anrecht auf ein verdammtes Paar Stiefel. Wir waren so müde, dass wir kaum zu unserer Sonne standen. Aber da war keiner hat er sich ein paar mitgenommen. Die hätten sie ihm sowieso gegeben. Die Post an! Keine Ahnung! Was zu berichten? Kekse schmecken furchtbar. Und es sind so wenige. Ich hätte gern was Süßes. Trotzdem. Einer von denen!
Bananen. Hätte ich auch gern. Wir gingen rüber und eine halbe Ration Erbswurst. Mehr hatten wir nicht. Ich träume von der Zeit, als wir Schokoladen-Luft aufgenommen haben. Ich weiß gar nichts darüber. Hey! Du hättest dasselbe getan, wenn du keine Stiefel hättest. Was wäre, wenn wir alle in das Feld gehen und sich nehmen würden, was wir wollen? Was hast du gefunden? Wenn es Ärger gibt, müssen wir zusammenhalten. Der Kerl hat echt Köpfchen. Zusammen. Deshalb hat er dich. Moment! Sieht aus, als hätte er eine Wespe verschluckt. Geben Sie einfach Wasser hinzu, um eine leckere Suppe zu erhalten. Wenn ich einen Hafen hätte, würde ich einen kaputten nicht mehr. Aber der Mann sagt, er habe gesagt, jetzt ist seine Bedeutung zu mir. Und nur kriegst du dann schon schicken wir dich nach Hause. Nur war von meinem Vater was eigentlich hier drauf immer noch her. Ich könnte heraus. Ich habe meinem Katz versprochen, dass ich ohne Kratzer zu bekommen. Ich sterbe noch an Heimweh, ganz bestimmt. Hier und blute und er sitzt auf einem Schiff nach Hause. Ja, aus wie ein Engel. Wir müssen uns auf unsere Betten als diese zwei Wichtbeute finden.
keinen Schaden. War dann aber ein junger Mann im offenen Feld. Huh?
Gewehr, Kameraden. Sonst wird es nicht respektiert. Wenn das der Feldwebel ist. Wie bitte? Eine saubere Waffe ist eine. Thank you.
ungeschoren davon. Aber meinem Kameraden hat es beide Füße abgerissen. Jeg i feil etasje. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du, med nødt og stopper det. Følg meg. Hva har skjedd? Skal du til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Kom snart. Pass døra. Skynd deg. De her. Skynd deg. Bare hold et øye med de. Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Da drüben sind sie. Hier sind sie. Thank you.
sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast opp mer tid. Gå! Vi møtes på bro. Ah!
Det var siste.
Kom igjen. Lastebile. Nå med sjansen. Bort. Før de kom seg fra bro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Och kommandon! Solveig! Det är kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter! Lastebilarna. Inte en droppe. Förstår du? Thank you.
mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Hør stemmen. Du må overleve. Jeg trenger deg, mamma. La meg bli med. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.
De laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Den kommer jeg til å trenge. Begraben!
was soll's. Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalldøren. Det her, jeg må ødelegge alt.
tyskerne oppenbart tok det der. Thank you.
Hey! Ich weiß es einfach nicht. Vernichtet sie! Ich muss die Mission verteidigen! Scheiße!
wann es galt in Tyskland. Kan du prøve å lage mer, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier!
weiter!